En ny undersøkelse gjennomført av Sentio for Norges studentorganisasjon og Universitas viser at 37% av norske studenter mottar månedlig støtte hjemmefra for å dekke basisutgifter. Men er det egentlig en nødvendighet, eller kan man klare seg på studiestøtten alene? I dag har jeg handlet kylling, first price, søtpotet. Det er kanskje mat til 3-4 måneder. Mathias er student og prøver å leve på et stramt budsjett. Han tenker mye på hva pengene går til. Det jeg bruker på en måned er ca. 2000 kroner på mat. Underkant er 6000 til husleie. Og der er stipendet og lånet brukt opp. Og utenom det så bruker jeg ca. 500 til 1000 kroner. Og så får jeg noe sponset av foreldrene mine, slik som telefonabonnement og treningssenter. Han er altså blant de 37% av studenter som får støtte hjemmefra. Dette tror han er helt vanlig. Jeg synes det er for så vidt greit, ja. Om du er nød i penger og dyrker jobb, så er det eneste mulighet. Journalen møtte en ekspert på stramme budsjetter for å finne ut om det er mulig å få studiestøtte til å strekke til i hverdagen. Og for å illustrere det så skal jeg sammenligne et månedsbudsjett for en student med en, hva skal kalles, en luksusfølge deltaker. Han fordeler totalsummen av den årlige studentstøtta utover hver måned, men han regner ikke med annen inntekt eller støtte hjemmefra. Så til sammen da, så har studenten et budsjett på 10.800. Det er altså snittet av det han får betalt ut av lån og stipend, altså fått delt på alle månedene, mens en luksusfølge deltaker får altså beholde 13.800. Poenget er at dette budsjettet, det luksusfølge deltakerne, det er veldig stramt. Og mange vil ha problemer med å klare det. 10.800 mener jeg det er umulig. Mathias har andre inntekter enn studiestøtta, men han forsøker å holde seg til 10.000 kroner i måneden. Selv om det kan være utfordrende, mener han at det ikke er umulig. Ja, hvis jeg prøver å være litt flink med pengene dine, så skal 10.000 kroner gå, tenker jeg. Så hver gang jeg lager mat, så pleier jeg å lage mat til dagen etter, som er med lunsj. Ja. Jeg føler det er bare noe som kommer naturlig. Å lage mat to ganger, det gidder jeg ikke. Så da lager jeg heller ekstra mye en gang. Selv om støtta hjemmefra kommer godt med, tror han at planlegging er nøkkelen til et godt studentliv. Det er ikke sånn at du må spise nudler hver dag, eller leve dårlig, for den saks skyld. Så du kan leve veldig bra selv om du lever billig. Du må bare passe på hva du bruker pengene på.